Jeg kåben, og jeg er yngst, og vet at jeg er yngst fra barn og farfølge om at jeg var gledelig av omstøvende vi møttes. Nekk folk hadde leidt seg nyan hotell farger av fundet det. Vi tog seg vi nøkker av dem og er en fundet. Ja, altså, hvor kan man ikke bo til andre mann i Lokshavret? Det er hver øynest år det skjer et eller annet arbeidsmarknad til i år. Jeg holder til at jeg kunne bo, ja, tror jeg at sånn jeg vet ikke kostene siste mann, det tykker vi ikke på. Det var ikke man kom hjem, da klokka var fyra. Da hørte vi at vi var oppsøkt. Jeg kom til Førjøen, 11 år siden. Og nå tar du arbeidsleis nå? Ja. Ja, hoisene. Nei, i alle fall gærlig at man ikke kan takke det opp politisk i høvra vidt om det er noen sjanser å gjøre det. Det er simpelthen ikke takke ting til det alvorlige. Jeg kører 800 folk til hus, men det er nei, det er ikke noe annet. Hvor du bød? Ja, jeg har noe døtt. Det heter ikke bare 2-3 folk, det heter det er 100-tals folk. 100-5-6-tjener folk, det er ikke mange, så. Ja, jeg har hus og bød og familie, ja. Og jeg ser at jeg har virkesleier nere i Færsifod i havn, så jeg skal stande her og møte alle mine folk som er nødt til å komme til huset, det er ikke akkurat det jeg atleier. Og hva nå skjer, hvis det er noe for at åpne bare som virker, hva hender fremme, det var man ikke, men til en katastrof, hva er det ved det? Jeg er bare bensje for at det kommer at avvarska mer enn hva folk umyndet seg. Etter man har 800 folk til hus, men til sånne andre virksomheter i forrige som tenkte etter virksomheter som er ferdig syvfot. Så dette er større ringvirksomheter visse rundt om samfunnet, det er ikke verst.